Sånn skal det ikke være. Vi nødt til å rette ryggen og si vi bor i Norge, og her bestemmer vi. Meld oss ut av alle mulige avtaler, inkludert EØS, Parisavtalen, og ta et skritt tilbake I forhold til både EU, WHO, World Economic Forum og FN. Og jeg også sånn at jeg setter frihet veldig høyt, og skulle det bli sånn en overgangsfase at vi må spise kålrot til middag hver dag en periode, så gjør I hvert fall jeg det for å bevare friheten. Vi var veldig tidlig ute med å si at det var noe galt med disse vaksinene, det var noe som ikke stemte, det var noe som ikke stemte med hele dette covid-narrativet. Det sittende regimet, faktisk nesten hele Stortinget nå bedriver, det vi nødt til å ta et oppgjør med. Det vet de. Derfor Norgesdemokraterna ekskludert og sensurert. Det ingen annen grunn. Gallupene svinger veldig. Jeg har sett galluper den siste måneden på alt mellom 2,2% og 0,6%. Fordi demokratiet ikke tilrettelagt for at nykommere skal slippe til, I hvert fall ikke de som systemkritiske. Og hvis dere har vært så dumme og stiller dere sånn energipolitisk, at dere har sluppet opp for strøm, så ikke det vårt problem. Og da inngår man ikke avtale med Deutsche Bahn om å forsyne dem med strøm til 30 øre ved kilowattimen I 10 år, for eksempel. Velkommen til Geir Ugland Jakobsen, leder I Norgesdemokraterna. Takk. En liten prat før valgkampen. Det I rute? Ja, jeg vil si det. Det klart vi kan alltid ønske oss mer. Det vi kjemper med primært, det at vi får litt dårlig betalt for innsatsen, fordi media ikke villige til å slippe oss til. Vi synes å være det etablerte politiske Norges store mareritt, og det nesten et samstemt establishment pluss riksmedia som gjør alt de kan for å unngå at Norgesdemokraterna synes og får fortalt om vår politikk. Ja, hvis vi skal si på nasjonalt plan, så jo det aller viktigste, det Norge først I alle sammenhenger. Vi helt konsekvente der. Og vi spør oss selv, dette til fordel for Norge, eller det ikke? Og ut fra det så tar vi velger vårt syn på saken. Og det synes vi også at vi burde gjøre på Stortinget. Mm. Det gjør de dessverre ikke. Man har en tendens til å ta beslutninger som slett ikke til fordel for Norge og det norske folk. Så det ligger I bunnen, at det skal, Norge skal settes først. Så under der så ligger det en hel masse som vi mener bør på bordet og som bør diskuteres, men som stort sett unngås av de etablerte partiene ved at de støtter seg på politisk vedtatte sannheter som ikke demokratisk forankret. For eksempel vår omgang, eller Norges omgang, norske politikeres omgang med overnasjonale fora. Norgesdemokraterna vil ta avstand fra en rekke overnasjonale fora som I alt for stor grad påvirker norsk politikk og som underminerer den norske suvereniteten. Dette helt åpenbart, og selv erfarne jurister og også noen få politikere utenfor Norgesdemokraterna jo skråsikre på at norsk suverenitet undermineres, hvilket I strid med den norske grunnlov. Og vi må snarest begynne å se litt mer på grunnloven, som nok brytes på flere punkter. Så overnasjonalitet, det skal vi til livs. Det et veldig viktig punkt. Vi mener fortsatt at Norge tilhører det norske folk, ikke hele verden. Slik mange politikere synes å mene, og det nesten litt skummelt at også kongehuset begynner å helle til den oppfatning. Men vi står på vårt at Norge tilhører det norske folk. Det betyr at vi må være langt mer kritiske I vår immigrasjonspolitikk enn vi nå. Og når man trekker bare dagens politikk og konsekvensen av den videre noen år frem I tid, så ser vi at det får enorme konsekvenser for Norge. Jeg kan understreke I hvert fall utgangspunktet at Norgesdemokraterna ikke imot enhver form for immigrasjon eller enhver immigrant. Det vi slett ikke.
Men vi imot de som ikke klarer å tilpasse seg, eller vil tilpasse seg, det norske samfunnet. Og først I køen for repatriering står disse. Da det særlig de kriminelle som allerede jo til en viss grad returneres, men ikke på langt nær I stor nok grad. Det det som problemet nå, at det kommer en og annen hjemsendelse eller tilbakevending for noen kriminelle som har gått langt over streken, sikkert opp til flere ganger og tøyt strikken I det uendelige. Men det veldig mange som får være I Norge til tross for at de har gjort ting som på mange måter utilgivelige og representerer en stor gjentagelsesfare. Allikevel så får de bli I Norge. For noen grupper immigranter så de kriminelle overrepresentert. Det grupper som må betegnes som fremmedkulturelle, mer fremmedkulturelle enn andre. Dess mer fremmedkulturell man dess vanskeligere blir ofte tilpasningen. Og hvis man har med seg en ideologi som på en måte setter klare begrensninger for hva man kan tilpasse seg, så blir det ekstra vanskelig. Og vi har definert I vårt program at islam som ideologi et problem. Ikke dermed sagt at hver enkelt muslim det. Det finnes gode muslimer som gjerne vil tilpasse seg, som vil leve I fred I Norge. Vi har noen I eget parti, og vi har ikke minst mange eks-muslimer I partiet, som veldig klare på at islam må ikke få en dominerende posisjon I Norge. Det de veldig klare på, for hva skal de gjøre da? De har flyktet fra islam. De har meldt seg ut av en religion det ikke lov å melde seg ut av. Og mange av dem jo I fare på grunn av det, for det har ganske klare konsekvenser I henhold til boka, hvis man forlater islam. For å få likhet for loven igjen, hvordan skal vi håndtere det, vi borgerne som opplever den ulikheten, og hva kan Norgesdemokraterne gjøre for å gjenopprette likhet for loven? Først og fremst det velgerne som må gjøre noe, for vi må komme til bordet og få innflytelse mer enn vi har I dag. Vi har programmet, vi har kompetansen og viljen til å gjøre noe med det. Til det beste for alle, kanskje bortsett fra de få som ødelegger. Men hva vi kan gjøre, det jo primært da, å forfekte blant annet denne returpolitikken for de som ikke vil tilpasse seg. Og også generelt sterkere konsekvenser og mer objektive konsekvenser ved lovbrudd enn det man kan se nå. For du har helt rett I at det forskjellsbehandling. Og det skal små forskjellelser til før kanskje livet snus opp ned for en nordmann. Mens voldelige immigranter, gjerne da fra visse grupper, slipper helt unna. Det virker som om samfunnet innrettet på å tilgi det meste når det gjelder slike grupper. Og vi opplever oppsiktsvekkende milde dommer på til dels meget grov kriminalitet. Dere der jo systematisk gjennom hele Vesten. Ja. Har du noen forklaring på hvorfor det? Hvorfor det ikke sånn I andre land som ikke vestlig? Noen ønsker åpenbart at multikulti samfunnet skal få vokse frem og bli akseptert med alle sine lyter og kanskje urettferdigheter. Og da det naturlig kanskje at man heller til at man ikke henger seg opp I ting som på en måte indikerer at kanskje ikke denne samfunnsmodellen så smart. Men og lar da dette ligge. Vi ser det også nå. Jeg leste I dag en lang artikkel som også Per-Willy Amundsen inngår I. Fra FRP, han jo ganske klart talende, selv om FRP ikke følger opp den politikken han forfekter. Hvor politiet I Oslo underslår nå statistiske opplysninger som går nettopp på gjerningsmenns
opphav, gjerningspersoners opphav, om de immigranter, hvilken, kanskje ikke etnisitet, men I hvert fall hvilken kultur de representerer, som svært relevant hvis vi skal jobbe forebyggende. For de jo veldig relevant motsatt vi når det la oss si, vestlige eller hvite mennesker som, gjør noe I en sånn konfliktsammenheng med flere kulturer, så de veldig klare på hvilken etnisitet og hudfarge de har. Vi jo... Ja, dessverre, det jo blodig urettferdig. Ja. Og det fantastisk at det bare får pågå. Og nå også underslår man statistikk, som man mener uheldig. Da. Det veldig bomullpreget det som sies til forsvar for å underslå denne statistikken. Vanskelig å bli klok på begrunnelsen. At den misbrukes på noe vis. Misbrukes, jeg vet ikke hva skulle det være til. Annet enn at man sier at her må vi faktisk jobbe mot miljøer hvor det 10 ganger så høy kriminalitet som I befolkningen for øvrig. Ja. Det jo bare rasjonelt at man setter inn ressursene der de virker. Men det vil tydeligvis ikke Oslo-politiet. Når de utformer denne statistikken, så skal vi få lov å gjette oss til hvem det som slemme. Og hvis man for eksempel da skal visitere folk I Oslo da, for å bære kniv, så skal man ikke gå etter bestemte grupper. Da skal gamle norske damer på Frogner kroppsvisiteres, akkurat som immigranter på Grønland. Og her skal det være likhet for loven. Men det ikke likhet for loven, det misbruk av ressurser. Og det blir det når man har et statistisk grunnlag som mangelfullt. Hva forskjellen, kort sagt forskjellen på FRP og Norgesdemokraterne? Det blant annet viljen til å stå ved det man lover. Jeg tør påstå at Norgesdemokraterne fullstendig ukorrumperbare. Vi jobber for folk og fedreland. Her skal det ikke være penger eller posisjon eller svarte BMW'er som driver. Vi skal heller ikke nødvendigvis komme på Stortinget for å få nye venner for å bli sosialt akseptert. Vi skal representere det norske folk. That's it. Det burde også FRP ha gjort. De hadde 7 år på seg I regjering til å bevise hva de var laget av. De strøk. Helt enig. Den prøven bestod de ikke. Og det hovedårsaken også til at jeg nå ute av FRP. Jeg ble ekskludert til slutt I et forsøk på å få FRP inn på et bedre spor. Jeg kritiserte partiet og ledelsen åpent. Ikke på noen måte urettferdig, men rett og slett bare for å føre velgerne bak lyset. Det var mitt hovedankepunkt. At velgerne hadde stemt på FRP I den tro at FRP blant annet skulle få styring med immigrasjon på en helt annen måte enn det vi så I de 7 årene, hvor immigrasjon bare tiltok. Og det kulminerte med budsjettforliket I 2020. Der ble undertegnet også lurt trill rundt, for jeg ble lovt at FRP skulle sette alt inn på å unngå kvoteflyktninger for første gang. Og vi vil gjerne styrke kirken og kirkens innflytelse og kristendommens innflytelse I Norge, for vi mener at det for spett å møte islam blant annet med humanetisk forbund og ateister. Det blir for svagt. Vi må ha en religion I ryggen vi også, og kristendommen har de beste verdiene, og det den vi må satse på. Og vi må gjeninnføre en del kristne leveregler som kanskje har gått litt I glemmeboka, og håndheve de kanskje litt sterkere enn vi gjør I dag. Der vi, mens konservativt de blant annet kanskje nesten litt ekstreme på det som har med abort å gjøre, og de krever vel også trosbekjennelse fortsatt av tillitsvalgte, så vidt jeg vet. Så det en forskjell, men den ikke stor. Altså, det ikke en sånn dealbreaker I forhold til et samarbeid. Jeg har jo fått med meg at det har vært lufta kanskje en sammenslåelse samarbeid, hvem vet, og at det virker som du litt mer åpen enn Erik Selle. Eller litt mindre taktisk. Altså, jeg tar sjansen på å spandere en øl, selv om jeg risikerer at ikke kompisen spanderer på meg, altså, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Bra svar. Så jeg har jo ikke noen garanti for at det blir besvart, men jeg litt åpen på det, at jeg har ikke noe imot konservativt, og åpner gjerne for et samarbeid, I hvert fall diskusjoner om det.
og ser jo også det at det segmentet som vi nå i politisk, det i hvert fall i velgernes øyne for fragmentert. Vi må få frem forskjeller mer mellom de aktørene som i dette segmentet, men også likheter, og eventuelt kanskje til syvende og sist jobbe for tettere samarbeid, eventuelt sammenslåing med noen av de som inngår. Noen partier jo ikke engang registrert ordentlig, eller de går stille ikke til valg, men de der. Det miljøer som består av kanskje noen få tusen, som godt kan være med oss på laget vårt, altså hvor det 90% overlapp i hvert fall, kanskje 100 nesten. Vi deler jo på en måte programmet, la oss si med det folkestyret da, som nå stiller, som det kommer folk fra flere partier, men det eneste programposten de har egentlig at man skal ha direkte demokrati, folkestyret, og at folket skal bestemme. Det mener jo vi også. Det ligger jo 100% inne i vårt program. Men vi har en del i tillegg da, som vi går ut med, som et etablert parti, som vi må si så være, selv om vi ikke på Stortinget. Vi har det på plass, og vi godt organisert, relativt godt organisert. Vi et parti som vi på en måte salet til å innta på en posisjon, og vi kan gjøre oss gjeldende på Stortinget, og få respekt der. Vi jo de etablerte stortingspartienes store mareritt, som jeg har sagt, så de gjør alt for å forhindre det, men kommer vi på Stortinget om så bare med en person, så kommer vi til å være med å sette agendaen, og vi kommer til å påvirke norsk politikk i stor grad. Dette en naturlig del av den politikken vi kjører frem spesielt, og det går på norsk suverenitet. Problemet med energiprisene i Norge jo nettopp det at man har avgitt suverenitet, og at man ikke setter Norge først. Det et veldig godt eksempel på det. Det veldig godt gjort å skape en energikrise i Norge som flyter over av energi, som selvforsynt, så det holder, og likevel greie å få priser som helt vanvittige, og som truer da næringers og husholdningers eksistens. Og samtidig signalisere en akutt fare for at det kan bli energimangel. Det så klossete, eller skal vi heller si illoyalt, gjort fra norske politikere og det norske Stortinget, at det helt utilgivelig. Dette skulle aldri ha skjedd, for Norge jo tuftet på billig energi. Det sier vi på inn- og utpust, og det det flere enn oss som sier. Og det rokker ved vår sivilisasjon, vår nasjons eksistens. Hvis man priser energien i Norge som man nå må gjøre på kontinentet, det jo visse grunner til at det blir energimangel på kontinentet. For eksempel at Angela Merkel besluttet å legge ned tyske atomkraftverk. Det gjort noe av det samme i England. Og så skylder de på klima, så atomkraft har ikke noe med klima å gjøre i det hele tatt. Det ikke CO2-utslipp der. Hvis CO2 et problem, det synes jo ikke vi der heller. Men altså at man har rotet det så til i Europa og i Vesten generelt, at Norge skal behøve å ha energimangel og innskrenke livsførsel, og skape usikkerhet blant husholdninger, det hører ikke hjemme noe sted. Det vanstyre. Hvordan retter man opp det der da? Hva? Hvordan kan det der rettes opp? Da kom vi inn på hvordan skal gjøre det rent teknisk. Og det det mange partier som opptatt av. Skal vi ha den ene energiformen? Skal vi ha den andre energiformen? Skal vi ha den avtalen? Skal vi ha den avtalen? Det grunnleggende problemet at norske politikere ikke jobber for Norge. De har rett og slett ikke tatt høyde for at det norske samfunnet må fungere, at det det norske folk som skal tilgodeses, ikke land rundt i verden, og i hvert fall ikke land som selv har en suicidal energipolitikk. Det ikke vårt problem. Men det det en del norske politikere som syns, blant annet Jonas Gahr Støre og Erna Solberg. Jeg ser nesten ikke forskjell lenger på Arbeiderpartiet og Høyre. Det skremmende. Og jeg ser heller ingen på Stortinget som jobber for det norske folk lenger. Det like skremmende.
Jeg tror det veldig mange med deg der. Og den ACER-avtalen, det kan vi godt diskutere det også. Vi så ikke konsekvensene av å åpne opp for strøm, å garantere for strømleveranser til kontinentet. Selv en femteklassing hadde jo sett at dette ville bære galt av sted. For vi snakker nå særlig for det de på kontinentet har lagt ned sine egne enorme energikilder. Vil få energiforsyningsutfordringer. Og så skal vi være deres batteri, da, eller hva de kaller det, litt svulstig, akkurat som de stolte av det. Det bare helt vilt. Altså denne husmannsholdningen, ja, vi så glad for at noen vil ha noe fra Norge. Og vi så glad for at de vil snakke med oss, og at vi sier at kjolen til hjernen pen, og smisker, og gir oss komplimenter, og så får vi så fine venner der nede, som vi selvfølgelig må forsyne med alt mulig som de vil ha. Sånn skal det ikke være. Vi nødt til å rette ryggen og si, vi bor i Norge, og her bestemmer vi. Og hvis dere har vært så dumme, og stiller dere sånn energipolitisk, at dere har sluppet opp for strøm, så ikke det vårt problem. Og da inngår man ikke avtale med Deutsche Bahn om å forsyne dere med strøm til 30 øre ved kilowattimen i 10 år, for eksempel. Og man etterforsyner heller ikke av andre årsaker. Og jeg mener vi må spole tilbake, melde oss ut av alle mulige avtaler, inkludert EØS, Paris-avtalen, og ta et skritt tilbake i forhold til både EU, WHO, World Economic Forum og FN. Vi må på en måte ha en sånn samling i bånd, hvor vi gjør opp hva vi egentlig vil med Norge, og hvem som skal bestemme, før vi inngår alle disse vanvittige samarbeidskonstellasjonene som norske politikere nå har rotet oss opp i. Du var jo... Norgesdemokraterne har nøkkelen der. Vi har en politikk som tilsier at Norge skal stå på egne bein. Vi store nok til å stå på egne bein, og jeg også sånn at jeg setter frihet veldig høyt, og skulle det bli sånn en overgangsfase at vi må spise kål til middag hver dag en periode, så gjør i hvert fall jeg det for å bevare friheten. Og særlig nå etter hva vi har lært fra vaksinen, at den ikke effektiv, og den hindrer ikke smitte. Hvordan forhold har, kort sagt, Norgesdemokraterne til spørsmålene der, når de dukker opp nå, de vil dukke opp i løpet av en par uker? Til det har vi et ærlig forhold som vi har til alt. Og fordi vi har disse, hva skal man si, ærlige forholdene til ting, så blir vi ofte i en verden hvor politikken deles er bygget på myter, så blir vi det lille barnet i eventyret om keiserens nye klær, som sier at keiseren naken. Det blir vi stadig vekk. Vi var veldig tidlig ute med å si at det var noe galt med disse vaksinene. Det var noe som ikke stemte. Det var noe som ikke stemte med hele dette covid-narrativet. Det var et spill. Et politisk spill som hadde andre mål enn folkehelsen. Det så vi veldig tidlig. Det var ikke troverdig. Noen av oss har vært ute en del vinternetter, og vi skjønner når vi blir lurt. Det har vi skjønt her. Vi ble da selvfølgelig kalt konspirasjonsteoretikere. Alle måtte vaksinere seg, det var ikke måte på. Bare det oversalget av vaksiner var jo nok til å få en fornuftig person til å rygge. Men dessverre, mange bet jo på. Mange gode, velmenende mennesker gjorde det som de ble bedt om. Jeg tror de fleste angrer på det nå. Og jeg skal ønske, her på denne saken skal jeg virkelig ønske at Norgesdemokraterne tok feil. Men det gjorde vi ikke. Ja, og det bare et tidsspørsmål før den pandemien kommer. For pandemien lages ved at man trykker på en knapp, omtrent, dessverre. Det heller ingen hemmelighet. Og hvis man da blottstiller seg ved å gi WHO, som en korrumpert overnasjonal organisasjon, myndighet til å diktere alle land som har tilsluttet seg denne avtalen, så det så dumt at jeg har ikke ord. Det må ikke norske politikere gjøre. Det altså da, det ikke bare dumt, det illojalt og destruktivt. Og det vil Norgesdemokraterne gjøre alt for å stoppe, selvfølgelig. Alt innenfor lovens rammer, for å hindre Norge i å signere på en slik avtale. Men det skjer jo i løgndom, da,
Så det heter for en stor del, vi får ikke innsikt, vi får ikke vite, vi får litt bortforklaringer hvis vi stiller spørsmål, men ingen ordentlig transparens på hva som skjer. Det fikk vi heller ikke når det gjaldt FNs immigrasjonspakt, som de nå prøver å etterleve, blant annet ved å diktere pressens omtale av immigrasjon og resultaten av den. Det jo helt I tråd med FNs migrasjonspakt. Klimaflyktninger, ja, det skal vi akseptere. Vi skal I det hele tatt fasilitere folkevandring I stor grad. Norsk innvandringsstoppen kan vi jo bare glemme. Den ble innført I 1975, og siden da har ingen hørt noe, sett noe inn. Jeg må si, det sittende regime, faktisk nesten hele Stortinget nå bedriver, det vi nødt til å ta et oppgjør med. Det vet de. Derfor Norgesdemokraterne ekskludert og sensurert. Det ingen annen grunn. Rett og slett. De har ikke argumenter mot det vi ber om. Det bare ren skjær fornuft og demokrati I praksis. Dessverre. Så der vi. Og derfor det så mange velgere som heller ikke denne gangen vet noe særlig om Norgesdemokraterne. Vi kommer rett og slett ikke til. Vi gir jo I hvert fall Norgesdemokraterne muligheten I alternativ media. Jeg tenkte bare stille deg siste spørsmålet, veldig enkelt spørsmål nå, ikke så avansert. Hvor stor oppslutning I valget vil du ha for å ut realistisk da, utifra for å være fornøyd? Vil si at da, hvor ligger pari? Hvor mye jeg forventer? Ja. Ja, jeg tror ikke jeg skal komme med en sånn Jagland 36,9 Nei, jeg tror ikke det vi får ta det vi får Jeg håper at valget går ærlig og redelig for seg Det vil si at man ikke kaster lister for Norgesdemokraterne og så videre Sånn som vi fikk rapport om under stortingsvalget Og at ellers alt går greit for seg det tror jeg faktisk norske myndigheter har til intensjon å prøve å sikre, men om de klarer det jo litt uvisst, for man vet jo aldri hva man kan finne på fra utlandet heller. Nei. Og hva individer I Norge kan finne på av systematisk sabotasje, det vet vi ikke. Det vi vet at vi har blitt så demonisert at enkelte vi kanskje ser det som rettferdiggjort at de saboterer demokraterne, Norgesdemokraterne. Det må vi vel bare innse at... Den urettmessige demoniseringen av vårt parti gjør at enkelte synes det rettferdig og riktig da, å sabotere oss, dessverre. Men når det sagt, da, så tar vi den oppslutningen vi får. Gallupene svinger veldig. Jeg har sett galluper den siste måneden på alt mellom 2,2% og 0,6%. Ja, Rødt og MDG de kom jo med lenge før de nådde 2%. De var knapt på 1% før de ble tatt inn på alt. Egen søyle på galluper, partilederdebatter, nesten daglig omtale I media, og valgomater. Da vi lå på 2,5% allerede I februar 2021, så fikk vi nei på alt. Kom ikke med I noen ting. Så dette jo svært betenkelig I forhold til å håpe på at det norske demokratiet faktisk fungerer. Det ser det ikke ut at det gjør. Når det så åpenbar sabotasje som det. Men vi lagde en del bråk av det da, etterpå, hvilket gjorde at vi nå med I valgomaten til NRK og til VG. Så ærevære dem for det, selv om de siktet oss I 2021. Det skal tydeligvis ta lang tid å komme til bordet for Norgesdemokraterne, akkurat som det gjorde for Sverigedemokraterne og alternativ for Tyskland. Men vi I det samme sporet. Vi får bare forsone oss med at det kommer til å ta tid. Vi må jobbe mye hardere enn andre, fordi demokratiet ikke tilrettelagt for at nykommere skal slippe til, I hvert fall ikke de som systemkritiske. Om det skal ta lang tid, og om det skal koste mye blod og svette, så skal vi klare det. Ja. Så tusen takk til alle som støtter oss. Det var 34 000 I hvert fall, da, offisielt, til stortingsvalget. Vi håper at vi I samme gate nå, men vi stiller ikke alle kommuner, så det blir ikke samlingbart. Vi får se på de enkeltkommunene vi stiller I. Resten av kommunene så har vi jo ikke lister. Men det et skritt til på veien mot et nytt stortingsvalg om 2 år, hvor vi håper at vi får gjennomslag.